Svett i hendene i forrige kamp. Jeg ikke noe mindre svett i hendene akkurat nå. For etter kampen til Arve Breidal i går så sa vi at i dag burde vi ha 18-årsgrense når det gjaldt denne kampen. Ja. Og med den boksingen Arve Breidal viste i går, så er det helt klart at han har alle muligheter til å få en revansj over Roar Petayama fra Trim. Ja, hvordan tror du jeg føler meg som sitter her og ikke skal være partisk overfor seerne og har altså trent Arve Breidal de to siste årene? Vi husker vel kanskje at Roar Petayama var den som gikk seirende ut av det i NM i Trondheim, altså mellom de samme to bokserne. Og nå er vi på hjemmebane for Arve Breidal. Og så skal vi se da, forløpig så ser det ut som de går forsiktig ut, vil følge hverandre litt på tennene. Og så langt så er det vel ingen som har hatt noen tunge treffere, de har byttet litt slag. Ja. Og det går stort sett på rette støt så langt. Metoden og måten Arve bokset på, som vi kanskje hørte på TV før NM, var jo at han skulle bare forover å knuse, som han da sa, var vel litt for, hva skal vi si, ivrig i den uttalelsen. Men bare forover gikk han i hele tre runder, og det ble svært jant oppover i NM. I dag så har han bestemt seg for å bokse, som han sa, og det ser jo ut som dette her fungerer veldig bra. Arve har ikke blitt truffet noe særlig denne gangen. Nei, det som jo var kjennetegnet på den forrige matchen var at Arve Breidal fikk mange tunge treffer i den første runden, og Roar Petayama måtte ta imot mye i tredje runden. Forløpig så har vi ikke sett så mye til de tunge trefferne. Det er ren boksing forløpig, og så ser det ut som Arve faktisk får inn en del kryss her. Ja. Virker Roar litt tam igjen i dag, akkurat det samme som han gjorde i går. Han gjorde det, men han kom sterkt i tredje runde i går. Ja, han gjorde det. Da satt jeg nesten ringside tom og løftet han opp, altså skrek fordi at Roar trenger å høre noen kjente stemmer. Og han kom også og takket meg etterpå for at han hadde... Og så treffer Arve godt med et høyre slag. Og det er vel ingen som er i tvil om at Arve Breidal slår tungt, og det samme gjør jo Roar Petayama. Ja, han gjør det. Begge flere kamper på stopp disse gutta. Forløpig er det altså Arve som har hatt inn de fleste trefferne. Og der tror jeg ikke jeg tog for partisk i uttalelsen, Tom. Nei, det tror jeg skulle være helt nok. Igjen treffer Arve. Og der treffer Arve godt i kroppen også. Og jeg er litt overrasket. Og så treffer Roar Petayama. Og dette tror jeg er over og ut, Erling. Dette er over og ut. Arve Breidal er slått fullstendig knockout. Og det er ingen tvil om at denne kampen, den må stoppes. Der her om hersker ingen tvil. Og maken til slag som Roar Petayama treffer med her, det har jeg sjelden sett i en norsk bokserring. Og så treffer Roar Petayama.